Hei, jeg heter Kortek. I dag har vi en litt annerledes video. Min klasse driver og samler sammen penger til Kreftforeningen, og vil gjerne ha din hjelp til å samle sammen penger. Nesten alle har hatt noen i familien som har gått gjennom kreft, og jeg hatt det personlig, farfaren min døde av kreft. Så jeg vil gjerne at dere skal hjelpe med å innsamle til denne linken i beskrivelsen. Og husk, alt hjelper. Dropp å kjøpe deg en brus og hjelp Kreftforeningen med 20 spenn. Så hjelp meg og klassen min med å støtte Kreftforeningen, fordi kreft er noe som påvirker nesten alle.